Ok, skal vi se her nå. Nå er to kompiser, skal prøve å ta den her. Yo boy, yo boy. Skal vi se. Skal vi se. Ok, jeg har ikke sjans, Remet, jeg har ikke sjans. Hjertelig velkommen tilbake til min kanal, mitt navn Norvin, og i dag så tilbake med en splitter ny video. Og folkens, det er tirsdag, det er Survival Games tirsdag. Sweet, let's go, for i dag så har jeg en del, ja, spennende ting å snakke om, basically. Jeg har det, skal vi se, her er Survival Games, da klikker jeg på deg, kompis, skal vi se. Jeg må ha 1,7 eller 1,8 for å joine Survival Games. Nei, ikke det, hallo kompis. Alright, så da er vi inn i matchen. Vi spiller på mappet Isla de Rosa, som er mitt favorittmapp. Så det er supert. Men for noen sekunder siden så sa jeg det at i videoen her så skal jeg snakke om noe veldig viktig. Og det er angående Survival Games-serien her som jeg har på kanalen hver eneste tirsdag. Skal vi se nå, få noe bra. Ah, vi fikk så å si det meste her. Det er jo supert. Er det noen som følger til oss? Det er det, skal vi se. Skal bare smekke deg vekk, jeg. Skal jeg bare ta og se, kompis, skal jeg bare gå inn her. Om det er noe bra her til deg, jeg tror her den siste med, med steinsverd, det er jo nice. For da kan vi jo ta folk, det er veldig bra, så kjapt og greier. Men yes, det her gjelder angående Survival Games-serien som jeg har på kanalen hver eneste tirsdag. Dette er da en serie som jeg har så å si hatt siden starten av YouTube-karrieren min. Som jeg i alle fall føler nå er begynner å døre ut, og en serie som jeg må begynne å si ha det til og fokusere på andre ting som er litt mer spennende og litt mer, hva skal jeg si, litt mer viktig kanskje, eller ikke mer viktig, men liksom litt mer spennende, litt mer underholdende. I det siste så har jeg brukt fryktelig mye tid på redigering. Det er ikke det at jeg liksom har gjort det for å få mitt eget beste, jeg har gjort det for at jeg har kost meg kjempemasse. Det er det at når jeg sitter og filmer videoen nå, så sitter jeg og gleder meg til å redigere videoen, for at i det siste så har jeg vært så utrolig glad i å redigere videoene mine, at det er bare helt priceless liksom på hvordan det går. Så jeg koser meg, jeg sitter gjerne 6 timer og redigerer en video, og koser meg med masse lydeffekter, masse musikk, og koser meg helt chatt. Men jeg føler at innholdene på Survival Games-serien her, den går bare nedover og nedover. Jeg ønsker å ha seere som kommer til kanalen min for å se på meg selvfølgelig, og se på det innholdet jeg lager. Ikke bare for at jeg spiller Minecraft, men for eksempel hvis jeg ønsker å spille GTA. Jeg ønsker at alle seere mine skal liksom se på kanalen min og se på den underholdningen som jeg legger ut. Ikke bare for å komme hver eneste tirsdag, kun for å se på Survival Games tirsdag. Ok, skal vi se her nå. Nå er to kompiser her, skal prøve å ta den her. Yo boy, yo boy. Skal vi se, skal vi se. Ok, jeg har ikke sjans, Remet, jeg har ikke sjans. Nå er jeg død. Yes, jeg er død nå. Skal vi se, jeg er død nå, ja. Skal vi se, yoghurten, skal vi se. Ok, nylig kommer jeg faktisk opp og rundt. Skal vi se her nå, nå skal jeg ikke dø. Stopp. Nei, ok, den gjorde den ikke. Skal vi se her nå, sånn. Ok, det fungerte ikke, jeg trodde den var lengre bak meg. Lengre foran her. Skal vi se her nå, nå er jeg så å si død hvis jeg fortsetter her nå. Skal vi se, greit. Greit. Ja, dette er EO The Source, han gjør det faktisk. Han var nikka, han må ha nikk. Han kan ikke hete da. Eller kanskje han gjør det? Det har vært supergult hvis han har gjort det. Det er så døden i øynene når jeg så henne, for å si det sånn. Skal vi se. Skal vi se, nå jobber vi på lag. Nå jobber vi litt mer på lag, nå slår han meg, det er greit, det er greit. Ok, jeg vet ikke om jeg får taken her, så. Han er ikke der, så. Jeg får ikke taken. Men jeg er på lag, men det er jo veldig bra. Men tilbake til Survival Games-serien. Jeg selvfølgelig ønsker jo å lage mye god underholdning til dere, og jeg føler ikke det at Survival Games er den beste underholdningen å gi dere på. Kanskje Skywars er litt bedre enn Skywars. Jeg vil ikke bytte noen navn til noen Skywars tirsdag eller noe sånt der. Ikke noen nye navn, men liksom, hva skal jeg si? Jeg vil bare kanskje prøve å gi en liten slutt, prøve å slutte med Survival Games og gå til noen andre ting. Som dere sikkert ser, det er jo teamers hele tiden, det er jo sikkert, det er jo hackers også. Det har dere jo merket, jeg føler at hver eneste video så har jeg lyst til å sette opp den titelen. Og hvorfor teamer dere, eller hackere, eller hva det enn der vil si.
Fordi at det liksom, det folk som teamer, og jeg har ikke en sjans, rett og slett. Jeg har nubbesjans til å klare å komme meg til deathmatch. Og jeg kan ikke ha meg gista i hver eneste svaring, så det, jeg har ikke så mange venner egentlig til å ha det. Og nå er det sommerferie, da har jeg i hvert fall ikke muligheten til det, for da er jo... For da er jo... Skal vi se, nå drapper han meg selvfølgelig, det gjør han, vet du. Jeg har jo ikke muligheter, rett og slett. Skal vi se, det drapper meg. Men det går fint. Så jeg har... Ja, basically. Så det er en serie som har vært veldig, veldig lenge. En serie som jeg ikke har hatt lyst til å egentlig gi slipp på. Men nå føler jeg det at jeg virkelig må gi slipp på den serien her. På grunn av det jeg har lyst til å komme meg til et nytt nivå. Jeg har lyst å steppe opp redigeringen min i videoene mine. Og lage enda mer underholdende videoer til dere som ser på. For som en YouTuber, så er det ingenting som gjør meg mer glad enn å lage en video som blir godt tatt imot av dere. Det har jeg i alle fall et stort, stort ønske om. Og da føler ikke jeg det at Survivor Games er noe som kan fylle de kravene da. Ok, skal vi se om nå skal vi ta hopp inn igjen til resten av min Survivor Games som er 33 for å se om det fungerer. Jeg nikket meg til Lucky Duck forresten. Det synes jeg var egentlig ganske artig navn. Supert, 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 supert. Men, som sagt, det er egentlig veldig mye opp til dere. For å se hvor mange kommentarer jeg får. Og ta gjerne og konkludere litt med meg også. Hvorfor du ønsker å ha serien. Og kanskje hvorfor du ikke ønsker å ha serien hvis du virkelig ikke gjør det. Det er veldig mange som liker Swan Games ennå. Altså, det er jo ikke... Det er jo kanskje et år eller to siden at Swan Games var det populæreste på YouTube. I hvert fall i norske community. Det var bare Speed Swan Games og Swan Games og hele pakka. Det var jo Swan Games både inn og ut. 3, 2, 1, og nå kjører vi grabbene grus. Kom igjen da, nå kjører vi, nå kjører vi. Skal vi se ingen her, foran dem her, veldig, veldig bra. Tar han her, ok, da stikker vi. Da stikker vi, skal vi se, hvor skal vi stikke han egentlig? Der ser det ut som det er noe, kanskje vi skal stikke opp dit. Her har alle stukket her før, så det kan da til lure seg noe smart eller noe tilbake her. Skal vi se, sikkert bare en blomst, det er sikkert bare prank. Sikkert bare prank, vet du, det er bare prank, det er ingenting her. Åh, kortet, jeg tror som du, altså det var noe her, det er jo ikke noe artig da. Der da, tar jo to, det er jeg veldig glad for, og her vet du, her er noen greier. Skal vi se hvordan åpner den her da. Yo du, hvis du ikke skal åpne den der, bro, hvordan åpner den her. Åh, ok, nei, du, jeg har ikke armor, slutt da, bro, slutt da, Lucian. Sånn. Han hoppet ikke. Hvorfor skjer det her? Hva? Åh, de er team på tre, da. De er team på tre. Selvfølgelig. Selvfølgelig. Ja, så der da. Ja, sånn det skal skje. Det er ikke så veldig mist for meg å prøve, for jeg har jo en nubbesjans til å klare å komme meg til deathmatch eller vinn. Det kanskje klarer jeg en sjelden gang. Så vet du, jeg håper dere i alle fall fant videoen underholdende. Hvis dere gjorde det, så var det veldig kult om dere kunne vise støtte med å klikke en tommel opp. Ta gjerne å abonner, ta gjerne å legge en kommentar. Og hva du synes om man skal fortsette Swan Games-serien eller ikke. Det er veldig, veldig mye opp til dere. Det er selvfølgelig det meste jeg liker til meg om hva jeg ønsker, siden det er jo min kanal. Jeg bestemmer hva jeg ønsker å legge ut på den. Men dere er en stor del av den, så derfor trenger jeg litt hjelp fra dere og ønsker å vite hva dere har lyst på. Så får dere følge meg på Facebook, Twitter, Instagram og Snapchat. Det setter jeg stor pris på. Og så får dere ha en riktig fin dag videre. Med et stort smil på munnen fra meg. Og så snakkes vi, ok? Ha det bra.